Altså en lykt av is, hvor man kan ha lys oppi. Hei, hei! Jeg tilbake igjen, og i dag har jeg lyst til å lære dere hvordan man lager sin egen islykt. Altså en lykt av is, hvor man kan ha lys oppi. Og den må jo selvfølgelig has ute, og da er det nødt til å være kuldegrader da. Og det man trenger er veldig, veldig få ting. Det er noen type ballonger, det er en vannkran, og det er noe å ha den ballongen oppi, sånn at den kan stå stødig og fryse ute. Og jeg starter rett og slett med å lage vannballonger. Åh, det er gøy. Der ja! Sånn! Og nå blir jo den her veldig rund. Og for å få en litt sånn flat overflate, er det lurt å blåse litt luft inn i. Det var nesten... Knyter igjen. Og putter opp igjen bakebolle, for eksempel. Det var en. Jeg skal lage mange. Og hvorfor ikke ha litt farge på disse islyktene? Så her gønner jeg på med litt rød konditorfarge. Oi, det var mye, tror jeg. Nei. Og så vil jeg ha en blå islykt. Og du kan jo bruke mange forskjellige slags boller. Her er noen bakeboller. Her skal jeg ha en 10-liters bøtte og ha en svær islykt i. Finn et eller annet som ballongen kan stå stødig oppi. Det er godt å ha vann til et kamera. Vi prøver litt til. Nei, hva er det som skjer her da? Oi. Jeg starter på nytt, ja. Ja, den tror jeg skal få til å ligge litt, sånn som det. Den blir litt sånn avlang, som et slags påskeegg. Ja, den blir fin. Og så skal jeg også lage en gigantisk islykt oppi denne her. Jeg har også en gigantisk ballong som... ser sånn her ut. Den ble tung, altså. Nå skal disse ballongene stå her ute og fryse, i hvert fall minst et døgn. Akkurat nå er det minus 6 grader ute, så jeg tipper det tar mellom 20 og 30 timer. Og er det kaldere, så tar det jo kortere tid. Men det som er med vann i ballonger, da, at det fryser fra kantene og innover mot midten. Og vi må passe på at det blir tykke nok vegger i disse yslyktene. Så er det bare å vente til i morgen og håper dette her blir veldig, veldig bra. Jeg tror på dette her, altså. Nå har det gått akkurat et døgn, og nå skal jeg sjekke om islyktene er klare. Det kjennes bra ut. Det kjennes bra ut. Oi. Wow! Hæ? Den her var rød. Nydelig! Skal vi se. Oi. Her kan du se at det er litt vann inni, og det er det vannet vi må få ut, og da må jeg kakke litt hull i midten av toppen her sånn, og så helle ut vannet. Og her gjelder det å være litt forsiktig. Vet du hva? Den her var litt tynn, sånn at jeg tror jeg lar de andre stå noen timer til, altså. Den her var kanskje bare... Oi, sant. Nei, nå går jo hele bunnen ut. Se her. Nei, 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 nei.
Ok, da må han stå, noen timer til, for å si det sånn. Han har stått i 24 timer, så han har ikke blitt tjukkere enn det her, altså. Yes. Sånn, nå har det gått lang nok tid, håper jeg. Det har gått over 2 døgn, faktisk, for jeg har vært på jobben. Jeg kunne liksom ikke ta meg fri fra jobben for å... Nei, jeg skal hjem for å ordne noen islykter, det hadde hørt litt teit ut. Så jeg er litt så spent på om kanskje veggene er for tykke nå, men vi tar sjansen. Vi får se! Jeg tror det blir veldig bra. Oi! Oi! Ja, der var det ferdig hull. Ok, ja, det man må gjøre er å sørge for å få ut det vannet som er igjen, da. Sånn at islykten blir hul til å ha et lys inni. Det ble veldig kaldt uten hansker. Ah. Og så må man være litt forsiktig, for hvis man kakker for mye, så sprekker jo hele greiene, ikke sant? Og da får vi se om de andre islyktene ble like bra, da. Den var fin! Den var fin! Det ble veldig kaldt uten hansker. Den var fin! Hvis man kakker for mye, så sprekker jo hele greiene, ikke sant? Den var fin! Det ble veldig kaldt uten hansker. Nei, det var litt nedtur. Se her. Bunnen har ikke fryst av en eller annen merkelig grunn. Men vet du hva, da kan jo det være åpningen opp. Ja, det gjør ikke noe. Det her gjør jo ingenting. Det gjør jo ikke noe om det er, ikke det er noen bunn på lykten din, for du skal jo sette lys inn i uansett. Det er jo liksom det rundt som blir kult, da. Oi. Hello. Jeg må si jeg er veldig, veldig fornøyd. Sånn, nå gjelder det bare å få en sånn jevn, fin overflate, da. Sånn, så tar vi det islyktet inn, og så går du tilbake til vasken, og følg med nå. Her er trikset. Hvis jeg skal få den her litt sånn pen og jevn, så kan jeg ta litt varmt vann oppi kommen. Skal vi se om vi klarer den her uten å knuse den. Hæ? Ble ikke denne bra? Jeg synes den ble knallbra. Og nå skal jeg gjøre det samme med alle de andre også. Og så er det bare å tenne på lykter, og så blir det skikkelig koselig, vet du. Tips! Bruk tjukke hansker. Ja, nå er det bare å sette lys i dem og tenne på, og så blir dette her veldig, veldig hyggelig. Veldig, veldig koselig, og veldig, veldig romantisk. Åh, det her blir veldig, veldig klisset, det følte jeg. Jeg gratter. Ja, ja. Og hvis du blir litt tørst av hele opplegget, så er det bare å... Slikke litt på islykten, så får du jo vann. Godt, vet du. Nei, det her ble veldig, veldig fint. Ja, det ble nesten 50 timer da, for å få til disse lyktene her. Ok, vi snakkes. Ha det godt.